Hei, det har vært en sterk uke for melodisk hardrock og spontane butikkmedarbeidere. Andreas, hva har du der? Her har vi et sterkt nytt album fra Oslo S. Ja. Veldig, veldig fet skive som de har begått. Ja. Den, vi hadde besøk av Oslo S i går. Ja, vi gikk den i sømmene. Vi gikk den i sømmene. Ja. Fantastisk hyggelig lyttefest som kanskje mange av dere så på. Ja. Vi har fortsatt noen veldig få signerte platter igjen her. Hvis noen vil ha, det er den utgaven som er på svart vinyl, den andre som er på rød, den er vi dessverre helt utsolgt for. Mm. Så, men dette her er jo klassisk vintage Oslo S, og, som de fleste elsker, ja. Så bare kjøpe. Veldig, veldig bra. Det finnes noen få igjen. Tenk deg logistikk er utfordringen med dette her. Valerie June, etterlengta comeback fra Valerie June. Var det fort så lenge? Det er i hvert fall 3-4 år, ikke det? Åja, det er lenge så, i den bransjen her. Ja, i den bransjen her så er det lenge. Kovlåter er lenge. Vet ikke. Aner ikke, fikk den akkurat inn døra. Carla akkurat. Thomas synger på to låter. Synger jo fryktelig bra Valerie June da. Annen plass som vi akkurat har fått inn døra. Det er mye litt sånn kjapt oppsummert her i dag. Her har vi Eyolf Dale, Audun Kleive og P. Sanussi som spiller meditativ piano, trommer, bass og sag. Dette er sikkert veldig bra. Det kunne du trenge. Litt meditativ sag. Litt meditativ sag, ja. Meditativ? Bare ikke bli oppsagd. Kåre Indrehus, han har vi fulgt gjennom, er det tredje platten hans? Ja, minst, det jeg tror jeg er ganske sikker på det fjerde. Han er også meditativ, men han mediterer på litt andre ting. Sundmøring bosatt på Nøtterøy med kone og barn, holdt jeg på å si, og skriver låter om nære ting i livet sitt, og hadde veldig sånn sjøsyk stemme, en veldig spesiell måte å synge på, som, ja. Som setter veldig, som... Som jeg tror faktisk gir han ganske mye fans. Han har jo, han er jo sånn, hver gang det kommer en ny plate, selger han litt fler, og de som først faller fra han, de blir der. Han trenger noe som er, han har noe som er veldig nødvendig i den bransjen her. Han har karakter. Definitivt. Han har også med seg, såpass mye at nå har han signet. Ja, signet på Apollon Records. Signet på Apollon. Fått med seg Asbjørn Ribe på noen tangenter, tipper jeg. Og i det hele tatt litt mer produsert enn enn de tidligere plattene hans. Det hørtes veldig fint ut. Vi gleder oss til å høre mer. Sårt og vakkert. Vel, ganske sårt og veldig vakkert også fra generalforsamling. Ja, dette her var dype og forstyrrende greier fra generalforsamling, som for så vidt slekter litt sånn singer-songwriter-kategori med Kåre Indrehus, vil jeg påstå. Slekter også litt. Det må vi få lov å si her, kanskje første gang har vi sagt, men vi fikk litt sånn Eidsvåg-vibra dette her, men da må dere ikke misforstå. Må ikke det. Det vi sa var jo, eller jeg sa vel at jeg skulle ønske dette var den nye platta til Bjørn Eidsvåg. Ikke til forkleinelse for den nye platta til Bjørn Eidsvåg. Neida. Men altså, vi fornærmer nok mennesker på en stund. Nei. Det er bare nytt, ny hakk i slira, ja, som det heter. Uansett da, hva er det han generalforsamlingen har gjort denne gangen? Det er en 6-spors platte, det er oversatte låter. David Olney. David Olney. Har skrevet disse låtene, David Olney-plata di, har du sikkert slittestykker allerede, med de engelske versjonene, som kom i 2012. Aldri hørt den platta til David Olney, må jeg bare ærlig innrømme. Men vi hørte på den, og vi skjønner at generalforsamlingen ble inspirert av dette her. Så anbefales. Vi rekker også innom Charles Lloyd før vi skal hjem til middag. Charles Lloyd har laget mye platter. Den siste, den første platta som har kommet ut på Tone Poet i Tone Poet-serien, og som er en ny innspilling. Flunket ny musikk, med blant annet Bill Frisell på gitar. Og Charles Lloyd har fått en revitalisert karriere, eller han har jo egentlig aldri vært borte, men relevant for mange flere nå, samarbeid med Lucinda Williams og så videre, så er dette her verdt å sjekke ut. Kjetil Mulelid, en norsk jazzpianist som du må høre. Dette er rett og slett Kjetil Mulelid alene med et 1919 Bøsendorfer flygel og noen helt vanvittige flotte komposisjoner, spilt inn i Athletic Sound i Halden. Halden. Over til Halden. White Void, utgis på Nuclear Blast. Dette er jo et slags norsk all-star prosjekt med Lars Arne Nedland fra Borknagar og Solefall. Så er det, ja, det er masse andre norske gutter med på dette her. En slags klassisk 70-tals okkult rock og 80-tals nyveiv bygger de broer imellom. En temmelig lang bro, da. Det er en temmelig lang bro. Ja. Leadfoot også har bygget noen broer i sin tid.
Og nå har han laget en ny plate. Hvorfor kom den så kort etter den forrige? Er det fordi han voldsomt produktiv? Det må vel være fordi den forrige var med Ronny Letekri og sikkert et sånt, litt sånn sidespor. Mm. Denne her vel litt mer tilbake på den, det den første soloplata hans slapp. Ja. White Crow var det det? Mm-hmm. Ja. Og Americana Roots, ja. Sterk låtskriving. Litt sånn lyden av at Leadfoot synger inni en svær kjerke helt til han blir kastet ut. Ikke sånn. Return to Forever. Return to Forever, dette en konsert fra 2008, kan det stemme? Det kan stemme. Relevant i disse dager, da verden trenger mer Chicorea-materiale. Det vi kan få. Det vi kan få. Sunburn Hand of the Man, mystiske Sunburn Hand of the Man, er ute med en ny platte. For meg er ikke de noe annet enn et dritkult bandnavn. Yeah. På tide å gjøre noe med det, det kan dere også gjøre. Sunburnt Hand of the Man. Det er også en drink som har funnet opp, som heter det. Saga, derimot, det har jeg masse referanser til. Rører du Saga, Andreas? Rører ikke Saga. Du rører ikke Saga, ok. Neida, men jeg rører Saga når Saga spiller, dette er jo høyst besnærende, de har rett og slett spilt inn låtene sine på nytt. Ja. Saga spiller Saga slik Saga mener det Saga skal låte, det ikke sånn? Jo. Det må jo være bra. Skapet skal stå, og sånne ting. Disclaimer, vi har ikke hørt den nye platten til Blackmore's Night. Den kom inn døra her for en liten time siden, men den her nå, på gul vinyl. Første nye platten på 6 år, så vidt vi har skjønt. Ja, han spiller litt sånn gammelmodig folk... Middelaldermusikk. Sånn som du helst vil at han skal. Her, mystisk produkt fra Numero Group. Det vel en slags sånn... hva i huset er det her for noe? Virtual Experience Software. Ja. Dvelende musikk av og med computer. Software Generated Soundscapes. Det er eskapisme på, fra gamle datamaskiner. Okay. Med mindre du er en gammel datamaskin, da er det virkeligheten. Greit. Dette her, hva dette her for noe? Det en plate. Ian William Craig og Daniel Lenz. Jeg aner ikke hva det er. Nei. Freakways. Det er veldig rart. Sorry, folkens. Nå kan dere lage video om den da? Ja. Hvis dere tar dere det og lager en video til oss. Hvis dere kan så mye mer om... Hvis dere kan så innmari mye om Ian William Craig og... Så lag video selv da vel. Fortell oss om det. Må vi gjøre alt, eller? Ok. Det der er Jungle Pussy, er det? Yes, hva kan du om Jungle Pussy, Jakob? Ingenting. Hva vil du vite? Jack Jaguar... Jack Jaguar har gitt ut, da. Ja, det kan vi. Deep Purple. Hva kan du om Deep Purple? Da mister vi toget. Eirik Fonn, brukthandler Eirik, han har sagt at han ikke skal ha den platten her. Det dummeste jeg har hørt. Ja. Det er klart han skal det. Så, ring that neck. Konsert med London Symphony Orchestra. Ja, ja. Fra 99. Ja, ja. Det er så fett. Så riktig. Thunder. Thunder er ute med ny platte. Jeg sa det var en god uke for melodisk rock. Det er det virkelig. Ja. Vi har mer melodisk rock også. Ja. Tung melodisk rock fra Storbritannia her. Er det den her, eller Vikingur Olavsson? Er det melodisk rock? Vikingur, han har spiller Debussy. Han er en produktiv mann. Han har med seg... Ja, det er Debussy rett og slett han spiller. Ja. Han har tidligere traktert Bach. Og... Samme coveret som forrige gang. Det er veldig besparende for miljøet. Det er det. Ty Segall og Corey Hansen ute med en liten platte. Noe de har spilt inn i for lenge siden, tror jeg. Ja. Eller for litt siden. Eller for lenge siden. Nei da. 2020. 2016 står det. Ok. Ja, greit. Ja, ja. Vi er enige. Dette er Bill. Hvilken Bill? Bill Stone. Ja, en gammel plate. Du trodde at det ikke fantes mer gamle plater å grave opp igjen, som var noe vits å grave opp igjen, men jagu var det en til. Det var det. Ja, dette... Den var veldig bra også. Ja, jeg synes det. Disse Drag City-folkene er jo veldig flinke til å finne akkurat den type musikk, og dette her var jo... på stikkeren så står det Donovan og Mark Fry som referanser. Ja. Noen slags sånn britisk folk-greie. Jeg har to til. Scheist, Skip, Spence ja, og ikke... Ja, definitivt. Jeg synes Bill Fay. Du var veldig flink som fant Skip Spence, for det var en veldig god referanse. Ja, ja. Og Bill Fay. Bra platt, ass. Bill Nomates er en favoritt som får flere og flere fans, og har nå samarbeid med Geoff Barrow fra Portishead. Det gjorde hun forrige gang også. Nei, sier du det? Ja, dette er jo plattselskapet, de der Invada. Jeg tror det er plattselskapet til Geoff Barrow. Så han var, Og hun har jo
jeg tror for mange av seerne våre, som de samme som handler hos oss, så tror jeg de kjent med Billy Novitz gjennom den låta på Sleaford Mods-plata. Ser du det? Ja, som på måte sier noen ting om hva hun kan, men her det mer melodiøst, og Tori Marise, som hun heter, sånn, litt sånn her... Mastermind gjør forferdelig mye greier, og så det ganske riktig Geoff Barrow som har oversett liksom, den ferdige lyden, så det låter jo veldig, veldig lekkert, synger veldig bra. Jeg kjøpte LP'en her nå. Se det. Hun er fra Bournemouth. Orchestral Maneuvers in the Dark, en liveplate som er spilt inn i 2008. Mm. Black Crowes. Reissue har en liveplate som er spilt inn enda for der igjen. Yes. Yes. Og så A.A. Williams tar hun først da. Det gjør vi. Ja. Sånn som alle dere andre, så har A.O. Williams tatt imot tips. Hei, kan du være snill og spille den og den låta med Radiohead og Pixies også for oss, siden vi fansen din. Og hun, sånn som dere også har gjort, har spilt dem inn og lagt dem ut på nett. Og de hun likte best, de har hun delt dem med oss på plate. Gordon Lightfoot's If You Could Read My Mind, yeah. Nights in White Satin, Moody Blues. Nights in White Satin likte jeg godt. Det var, ja, det var fint, det piano Lonson. Og vokal. Hvem vinner melodisk rock-sjangeren denne uka? Jo, det er Ronnie Atkins. Mm. Ronnie Atkins, han fra Horsens, han fra Pretty Maids. Ronnie Atkins er fra Horsens, ja. Danmark, og synger til daglig Pretty Maids. Her har han en soloplatte ute som er bombastisk AOR og tung rock, ja. Med gode melodier og catchy refrenger. Veldig bra. Har vi noen nyheter til folk i kveld, eller når dette er ferdig? Er det noe de skal følge med på? Det har vi. Klokka 9 i kveld så slipper vi en stor nyhet som potensielt kan bli en trussel mot hylleplass. Hylleplassen i plattehyllen dine. Privatøkonomien må du... Alt som vi selger øker jo bare verdi. Så sånn sett så har vi ikke noe dårlig samvittighet for det, men vi bare nevner at det kan bli noen utlegg. Det kan hende du må refinansiere boliglånet ditt. Det kan hende. Det kan hende du mister toget. Vi lover å forberede oss bedre til neste ukes nyhetsvideo. Og ønsker alle... vi gjør det? Ja, vi gjør det. Ja, vi gjør det. Ok, avtale. Ja, det greit. Har du vært i Horsens? Horsens? Jeg har vært i Horsens. De har Elvis-museum der. Det fett.